En god såpe är en såpe som innehåller hjärta, värme, humor och dramatik. Siv Søster handlar om väldigt mycket. Konflikter både här och där. Intriger, ting och tang som sker. Siv Søster, det handlar om Norge, syns jeg. Innvandrerproblem. Hverdagsliv, holdt jeg på å si. Hvordan det er å leve. Rasisme. Alt mulig. Relasjonsdramatikk, kan man kalle det for. Homofili. Ja. Framfor alt så handler det om dagen i dag, synes jeg, sånn den tiden vi lever i. Jag jobbar ihop med Christian Wikander och Christian kan man säga har mer ansvar för regi och producentskap medan jag har manus producentskap. Men vi möts i hela tiden på olika nivåer och framförallt möts vi i att göra historierna tillsammans. Det som vi kallar för storyline. Historierna är väldigt goda syns jag. Det är väldigt fina karaktärhistorier alltså på de olika karaktärerna. Jeg spiller en ung gutt som heter Kjell Magne Sivertsen, som er en litt tilbakestående gutt, som er da medlem av en av de fire familiene vi møter i Solbæk. Syv søstre er bygd opp rundt venninneforeningen, de syv søstre. Og det er om familiene til disse kvinnene og meg, da. For jeg er også med i syv søstre, som eneste mann. Jenter! Oh! Wow! Jeg spiller Billeba Birkeland, som er gift med Frode Birkeland, og har barna Gry og Atle. Billeba har vært tidligere frøken Norge, 1974. Og driver Helseland, som er lokale helsestudier i Solbæk. Og Frode, hennes mann, har tidligere vært OL-medaljør i hoppsammenheng. Bjarte! Det lukter sprit allerede. Hvor har du vært den egentlig? Ja, selvfølgelig. Jeg har tenkt på deg hele natten. Skål for oss, Billeba. Nei, altså, jeg har jo, som jeg sa, spilt en del sånne drittsekk-roller. Men denne gangen så prøver jeg å nyansere det litt, og altså for så vidt ta ut de delene som er veldig usympatiske, hvor han går løs på folk fysisk og sier en del stygge ting, da. Han er ganske alkoholisert. Han mishandler kona si. Han driver en restaurant, så han ikke klarer å drive så godt, så han går kunk. Og det er en pakistanerfamilie som overtar den, og det er ikke så lett å svelle for en som ikke er så veldig begeistret for pakistaner. Da. For lykke til da! Pakkiser! Hva skal dere servere for noen? Hund eller katt eller apehjerner kanskje, hæ? Dere blir ikke her lenge. Folk i Solbæk kan ikke fordra inntrengere. Dette er min restaurant, og det skal han fortsette å være. Kom igjen, Kjell Magne, vi går. Ok, da ber vi om stillhet i studio. Vi skal ha teknisk gjennomgang. Vi tar scenen fra start. Er vi klar? Vi er klar, Morten. Vær så god. Happy to see me. Kom deg ut herfra! You gotta let me in. Yeah. Go, please! Please! Sånn. Og så. Kommer du. Gå din vei. Kom deg ut. Gå din vei! Kom deg ut! I thought I'd find you... Nei, du må ikke syke meg før det. Ikke ditt annet. I thought I'd find you here. Go, please! Slipp! De siste 10 årene har jeg bare jobbet med revy og komedie.
Altså, jeg jobbet i morobransjen, som vi pleier å si. Så dette er noe helt annet for meg. Jeg tror ikke jeg har smilt en gang i løpet av de tre første episodene. Altså, jeg kjenner meg ganske igjen i Espen, i mange av Espens måter å reagere på, måter å forholde seg til andre mennesker på. Men som sagt, akkurat det med denne sterke overbevisningen. Og det beste av alt, det er at jeg har blitt frelst. Jeg må bare konstatere at sånn er han. Og så må jeg prøve å hente inspirasjon til å fylle det da, ved aha-opplevelser jeg har hatt. Han er min sang og min glede, han er min Herre og Gud. Jesus, i dine hender jeg hviler til livets slutt. Jeg kan minnes en tid i mørket, uten mening levde jeg da. Men så hørte jeg frelserens stemme, som vil vise den vei jeg skal dra. For han er min sang og min glede. Vi leser veldig mye aviser, og der hittar man fullt av historier och karaktärer som man kan låta sig inspireras av. Dra till helvete! Jag menar, ska man göra en serie som Tre Kronor eller Sju systrar som försöker spegla nutid, samtid, så måste man liksom följa med vad som händer och hur folk pratar och tänker kring olika ämnen. Rasism eller arbetslöshet eller vad det nu är för ämnen man tar upp i en sån här serie. Jag tror jag ska spöra var dere kom från. Ja, vi kom från Oslo. Åh gud, det burde jeg jo sett med en gang. Men nå bor vi i Solbæk, i Fjellveien. Jeg synes det er veldig positivt at vi setter søkelys på en del innvandrerproblem på den måten at vi lager det i en hverdagsproblemstilling og prøver å utarbeide det. Hvordan kan vi få det bort? Jeg heter Khalisha i Syv Søstre, og stort sett så går den ut på at vi har flyttet fra Oslo til et sted som heter Solbæk, og prøver å innarbeide vårt opphold i det stedet. Jævla pakistanere! Jævla dritt pakistanere! Det er så hverdagsrealisme dette her, at det kan være litt sånn, ja, det kan kjennes litt sånn ille å stå og skrike jævla pakkis til pakistanere, som ikke er nordmenn som er sminket, men som er det. Men de er veldig, hva skal jeg si, vi ler av det mye sammen etterpå og sånn, og det går greit. Kanskje du bare tar og reiser tilbake til bussen og der du har hjemme, du knyter noen tapper? Ikke bry deg om han. Han har sikkert ikke vært i Sverige en gang. Det er ikke lett å være i ungdom, og det er ikke lett å være innvandrer. Det er ikke lett å være nordmenn. I Syv Søstre så er jeg mor for to tenåringer, og opplever som dagligdags problem som folk fleste opplever i samfunnet. Det er 20, Lovik. Jag är personligen väldigt förtjust i serier där karaktärerna utvecklas som Lov och rätt eller Chicago Hope och den typen av serier där karaktärerna genom det de går igenom i serien så förändras de. Det vill säga, är man polis och skjuter en annan människa så påverkar det en. Det tycker jag är intressant att se hur en sån karaktär utvecklas. Och det kan man då sätta i relation till Dynastiet eller Dallas, där karaktärerna är akkurat de samma hela tiden. Ska vi ta den här gången? När du säger anklagar du mig? Jag ska be för dig, Bjarte. Jag ska be för dig. Jag ska be för dig.
Du kan ta den der guden din og stappe han opp en visse plass, og så kan dere dra til helvede begge to. Du tar en kopp kaffe. Ja, han sterk han er, så jeg har ikke sjans. Indre styrke, sier jeg jo. Ja, ja, ja. Og du prøver å stoppe han. Ja, ja. Nei, ikke gjør det. Klart, er lyden klar? Pappa! Bare vent, det kommer jeg opp, jeg. Matpakke under ryggen. Jeg kan si at noe av problemet med å bygge opp disse rollene våre er at vi vet jo ikke helt hvor de ender. Og det er litt pussig. Sånn har jeg aldri jobbet før. Det er veldig morsomt aspekt i at man vet faktisk ikke hvordan det går. Man vet ikke helt heller, er jeg egentlig så snill? Eller? Jeg spiller jo da Silje, som er tobarnsmor. Tenåringsmor da, til Tone Steinar, og ungdomsskolelærer. Og svigerdatter til Håkon og Nelly, da, hvor hun også bor i samme hus som dem. Så tykk og god som du har blitt. Der har vi god jenta. Der har vi god jenta. Så har hun en mann som er syk, som ligger på sykehus og har ligget der i 4 år, og som ligger i koma da. Så på en måte så er hun gift, og på en annen måte så er hun det ikke. I praksis er hun det jo så å si ikke da. Hun har jo vært alene i 4 år, faktisk. Sitter jeg bare og prater. Hva er det for? Kan Rikke komme fra rommet sitt? Nei, hun skal ikke sitte der. Ja, men kan hun komme fra rommet sitt? Ja. Til hva det? Ja, hvis du lukker døren. Vær så god. Tonje! Tonje! Kan ikke du ta telefonen? Hvorfor kan ikke du ta den? Hva skal jeg si? Ta telefonen! Først da, ta telefonen! Hallo? Hallo? Jeg tar meg. Du, hva var du syk? Jeg var med, det sier jeg. Ha det! Tonje, hun er en pliktoppfyllende. Hun er veldig oppdragen jente, for så vidt. Og hun er rolig og snill. Det er veldig lett å forstå Tonje, det synes jeg. Så det er veldig enkelt å spille Tonje, for situasjonene blir så enkle. Og jeg har vært oppe i mange av disse situasjonene før. Kjør. Faen. Her står Tonje. Du ser komme inn i klasserommet. Kan ikke få sette sånn som her, du? Hvordan tror du går på eksamen? Takk, Tonje. Takk. Takk. Er det her for nød? Nei. Vi må ha en til. Vi må ha en til. Vi skal ha en til med å trekke sammen. Ja, altså, vi jobber med veldig mange folk her, da. Det er jo helt super at vi har veldig godt samarbeid. Alle imellom, alt fra teknikerne opp til skuespillere, produsenter og veldig variert aldersforskjeller og bakgrunn og hva de gjør her. Så det er utrolig mangfoldig og artig arbeid, altså. Alle ring omkring deg, vi står og ser når du vil marsjere. Hukken ikke neier, snu oss og kring, danser for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Jeg synes det er sterkt at vi som et team har blitt flyttet sammen til Bergen fra mange forskjellige steder i landet, og ikke har jobbet sammen i denne settingen før, akkurat sånn, ikke sant? Og det fungerer som bare det. Det synes jeg er flott. Det tror jeg er kanskje spesielt fruktbart, at det er samarbeid mellom to land. Fordi begge har liksom samme nysgjerrigheten og samme ivre og liksom
det blir ikke så stillestående som det kunne ha blitt. Liksom alle fra et miljø i Norge. Og nå det liksom... Det er litt sånn spenning som tilfører det, tror jeg, noe. Jeg tycker vi har fått et utrolig bra bemøtende her i Norge, og jeg tror at det er en viss skillnad å jobbe i Sverige og Norge, og det er for at det finnes vissa kulturskillnader, og det finnes vissa saker i samhället som er annorlunda, men det finnes også utrolig mye som er likt i Sverige og Norge. Och jag tycker det finns speciellt här i Bergen en väldigt entusiasm kring att göra det här jobbet här. Jag tror att det verkar som alla tycker att det är roligt att det sker just i Bergen. Och det är ett otroligt bra gäng vi har fått ihop här som jobbar med serien. Och så går det. Hallå baby, it's all for you. Vi har oss stillet i studio. Det som skjer da, det at jeg prøver å komme med fri. Sånn? Og så skubber jeg det. Så klipper jeg akkurat på bevegelsen, ja. Sånn? Herfra opp. Silje er syk. Hun er syk og må ikke forstyrres. Jeg skal bare stanna en liten stund. Men herregud, man skjønner du ikke norsk? Jo, det er ikke det som er problemet, jo. Vi kommer upp och prata med honom om en sak, det är viktigt. Du är icke välkommen! Ja, men ni håller er nu fånga, jag måste få träffa henne! Silje! Tack, fint. Nu har vi skygger på Espen igen. Adras. Det är en otrolig ära och få lov att jobba med personligheter som Espen Skjønberg och Mona Offland. Och flera gånger som jag tar mig själv att jag känner mig... nesten ekstremt ydmyk. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, fordi at dette er folk som har vært med så lenge og som har så mye erfaring, så jeg må ta meg selv at jeg står og ser på dem og sier bare ja, fint, fortsett. Syv søstre er en veldig intens, til tider ekstremt intens prosess, men det er veldig, veldig lærerikt, fordi at det må gå fort. Jeg skjønner ikke hvordan du tenker. Den flotte fyren, så gidder du ikke engang å høre på hva han har å si. Men det er ikke nødvendig. Jeg vet alt jeg trenger å vite. Ja, det er det. Jeg vet alt jeg trenger å vite. Pause. Ja da. Han er, ikke sant? Sånn som du har gjort. Ja da. Jeg er fire regissører, og hver har sin bolk, eller blokk, som det kalles. Og det er to 25-minutters episoder som tas opp per uke. Hva betyr lønnsom? Hvorfor spør du om det? Asbjørn sier at jeg ikke er lønnsom. At du ikke er lønnsom? Ja, men du vet jo hvor flink jeg synes du er. Vi er meget fornøyd med deg, alle sammen. Asbjørn sa at dere ikke var det. Så lenge Frydenlund og sønn eksisterer, så kommer du til å være her hos oss. Jeg jobber mye utifra en mavefølelse, tror jeg. Hvor jeg liksom prøver å finne et uttrykk som er han. Hvordan han reagerer i situasjoner, og hvordan han tenker sine egne tanker. Hvor gammel er du? Jeg er 41 år gammel. Da er du mindre enn pappaen min, han er 42! Hva? Det er gjerne det første han spør om, da. Hvor gammel er du? Så ja, jeg er 42. Åja. Åja. For da setter han det gjerne i forhold til... seg selv, og ja, da er du liksom, og sin far kanskje, og ja, da er du litt mindre enn pappaen min da, eller at han, det er bare hans måte å plassere folk på liksom, det er ikke noen sånne slagord han har, at han går til alle og spør om hvor gamle de er, men hvis han lurer på hvem de er. Og da blir hun, ja, ok, så sier jeg replikkene da. Du sier replikkene hele greia, så hun kan la seg lede på det, og så går dere to ut her. Er vi klare? Anders? We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Okay, då ska vi börja när flyget är placerat. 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 Vi tar den med. Ja.
Jeg har fått en historie om Silje fra forfatterne, og der har de fortalt ganske mye om hennes oppvekst og bakgrunn og ting som har skjedd med henne tidligere i livet, og det er en veldig fin hjelp. Vi jobber så at i prinsipp i alle fall så jobber vi så at med karakteren at vi försöker skapa oss en bild av varje karaktär och skriva en berättelse om varje karaktär. Man försöker beskriva vad den här personen har med sig in i, liksom vad han har i ryggsäcken med sig in i handlingen när vi börjar. Vad är det som driver den här karaktären? Vad har han varit med om eller hon när hon var ung? Eller vad finns det för någonting som har präglat den här personen? Det är gutten din. Gå! Det er mange ting ved Annike som jeg synes ikke det er så veldig vanskelig å sette seg inn i. Altså en slags passivitet, den dårlige selvtilliten, denne skyldfølelsen. Det desperate valg, eller det å lukke seg, prøve å skyve alle følelser bort for å overleve. Hun er blitt en prostituert, har vært prostituert i 10 år. Og det har... Vel med en litt uheldig forutsetning fra barndommen, ting som har skjedd den der, og litt mangel på, veldig mangel på selvtillit, og litt mangel på det å kunne løse problemer i sitt voksne liv. Steinar, vi kan i hvert fall snakke sammen. De scenene som blir innspilt i skolekorridoren er ganske slitsomme. Fordi det er så lite plass der, og det er alltid masse folk som skal stå der, masse utstyr. Det er slitsomt. Jeg spiller Gry Birkeland, som er søsteren hans, og datteren til Bilba Birkeland og Frode Birkeland. Og jeg er gravid. Hvordan kunne det skje da? Hvordan tror du? Har du fortalt det til Steinar? Ikke han. La oss ha en konfliktfri kveld, ok? Hvordan går det med bror da, lille bror? Bror? Nei, jeg mener han, Roy, mener du? Roy, ja. Jeg liker veldig godt at det er litt tempo og gjerne litt stress og at ting puster deg litt i nakken, så jeg trives med det, og jeg synes et filmsett eller et tv-sett da, når man har så mange på settet som du sier, det synes jeg er veldig herlig. Jeg elsker å samarbeide. Det er en veldig god skole, liksom. Vi jobber jo med spiller vel innen 50 minutter eller noe sånt i uka, og har jo utrolig mange scener vi spiller da, gjennom denne produksjonen. Vi skal jo jobbe nå i 9 måneder eller noe sånt med dette her, frem til april, og jobber noen uker da, daglig liksom, og det er jo utrolig mye å ta tak i. Så jeg synes det er veldig spennende, men det er klart, det går jo fort liksom, det gjør det til tider, så noen ganger så skulle du ønske at du hadde hatt bedre tid. Den intensiteten som er i at vi skal hele tiden produsere, og fort, og fort, og fort, den har jo sin pris, men tross alt, for meg er dette helt nytt. Det er en fantastisk måte å lære på. Altså, jeg tror nok jeg vil tenke tilbake på denne perioden som en fin periode. Du opplever jo veldig mye forskjellig som skuespiller. Noen perioder vil du helst glemme, for det har vært vondt samarbeid og sånn. Men denne perioden har vært veldig bra, og hva det fører med seg, det har jeg ikke tenkt på. Nå har man jo ikke haft så mange følgetong i Norge, men... Precis som i Sverige så tror jag att det kommer för att stanna. Och NRK har sin som går nu och den här kommer. Det är bara att jag tror att man måste bli bättre för varje gång när man gör en sån här serie. Kvaliteten måste bli bättre och bättre varje följetong man gör. Det kommer inte bli höjt.